Ja, i dag så var det Imme som måtte dra. Det viser seg at spillet er veldig i gang. Jeg blir kvalmt av Sandra. Jeg blir kvalmt av min egen partner. Og den lille firkløveren kan de bare drite i. Folk burde passe seg. Og ja, jeg kommer til å savne Imme som faen. Og nå skal jeg spille for Imme.